En sanksjon er et maktmiddel som brukes for å få stater, virksomheter eller personer til å endre handlemåte. FN kan for eksempel innføre en sanksjon mot Nord-Korea for å presse dem til å endre politikk. Men en sanksjon kan også ha innvirkning på deg. Det kan for eksempel være forbudt å eksportere visse varer eller handle med landet. Så følg med på hvilke restriksjoner som gjelder for de landene og produktene du handler med. Bryter du dem, kan du tape penger og i verste fall straffes. Og det vil du jo helst slippe. Er du i tvil, ta kontakt med banken din. Tenk, sjekk.